Men ok, greit. Har noen vært med på Gate Chicken? Nei, du har vært med, men har du gjort det? Gate Chicken, hva er det? Hva? Du lener deg liksom mot en kompis. Man går liksom mot hverandre som man skal kysse. Og den første som backer, han er homo eller Gate Chicken. Hvorfor det? Det er jo ikke mening. Jo, for det er fordi hvis du backer, så er du usikker på din egen legning. Du må liksom tørre. Du må være så sikker på din egen legning at det ikke er flaut. Okay, så hvis jeg, altså den som gir seg først, er liksom usikker på legningen sin og er god homo, da. Og det jeg tror du kommer til å tape den, jeg tror du kommer til å backe. Ja, greit, fuck it. Ja, greit. Jeg er kjempesikker på meg selv. Jeg er uslåelig, jeg bare sier det. Ja, det tror jeg ikke på, men jeg tror du kommer til å trekke meg først. Nei, fordi jeg kommer til å gi meg. Du er den som er usikker. Trekk deg. Nei, du er usikker. Nei, du må trekke deg. Du er gay. Det er du som er gay. Hei. Hadde du tenkt å stikke, eller? Nei, jeg tenkte jeg bare skulle lage litt frokost til oss. William. Helt siden jeg møtte deg har jeg visst at du er noe helt for deg selv. Du gir meg trygghet når jeg trenger det sånn mest. Du fyller meg med selvtillit og ro til å leve og til å dele mitt liv og min kjærlighet med deg. Du er min stav når jeg trår feil og min varde når jeg har gått meg vill. Du vil alltid være det største jeg oppnådde i livet mitt. Og så lenge jeg lever, så er jeg din. Og du min. Mats, du bærer meg på skuldrene når stien blir for bratt. Og når netten er mørke, varmer gleden din opp min verden. Som våren etter den kalde vinteren. Før det ble deg og meg, var jeg ingenting. Du kjenner meg bedre enn noen annen. Du ser meg som jeg aldri før har blitt sett, med ærlige øyne. Som elsker meg uforbeholdent. Sammen med deg frykter jeg ikke lenger døden. Ingenting skal komme imellom oss. Thank you.
gay chicken, gay chicken. Sayonara, Amanda. Nå skal nemlig denne pappaen ut og få seg noe velfortjent. Bud, bud,